skal du ha da? Ja. Da vil vi få på seg her. Mamma kommer, rulle, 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 rulle rundt omkring og prikke, prikke, prikke med pekefinger høyt opp I været og ned igjen. Bakke, bakke, kake. Syng da. Bakke, bakke, kake. Mamma kommer, rulle, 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 rulle rundt omkring og prikke, prikke, prikke med pekefinger. Høyt opp I været og ned igjen. Høyt opp I været og ned igjen. Bra, Maria! Den kunne du. Du kunne den sangen, da. Ja. Det halen til hesten. Han må ha en hale. Men hvor er hodet til hesten, da? Der, ja. Og så har han øyer og nese og munnen. Ja. Ser du det? Ser du sånn vi har munnen her? Og munnen til hesten. Jeg får litt glad. Men den sitter fast. Den får vi ikke av, skjønner du? Den sitter fast I ryggen. Kikke! Du får ikke bytte av klær på hesten. Du får ikke bytte av på. Kikke! Bakke, bakke, kake. Bakke, bakke, kake til Marie. Kom, rulle, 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 og ned igjen. Bravo! Ja, var den fin? Ja. Ja, den henger fast, skjønner du. Nå får vi ikke den igjen. Bibo, bibo. Når det hunden pleier å sove sånn cirka på dagen da? Men det var ikke noe oppmitt. Nei. Skal jeg sette I seg? Ja, det er jeg. Good.
Ja, nå må du tenke først. Kan du ha det hjemme nå, du? Du skal få en toppa. Gulor. Hva har du spist opp allerede? Gulor. Oi, spist opp fort. Det gulor. Mam, kan jeg få gulor? Ja. Rams, Rams. Omli, se her! Så. Yeah. Like a hell cut.